Og Erik på en kjempefin sannsynligvis røy her. Han har fått tre stykker nå. Kan dette være den største da? Hvordan kjennes den ut, Erik? Her er det en drap, jeg synes jeg... Er livet her, altså? Ja, det. Jeg står her og fisker i tre kvarter nå, kanskje. Og dette er fjerde fisken vi kanskje får opp. I dette lille kjernet her, det er jo som to fotballbaner, vet du. Fy faen, sjekk da. Sjekk da. Dere er fin. Fy faen, altså. Fine fighter-egenskaper, ser dere. Helt rått, altså. Sjekk de utdraget. Fy faen, altså. Det er lille kjerne her, altså. Det er som du sa i sted, to fotballbaner. Her får vi ikke fisk under halv kilo. Det er vel... Skal vi si det sånn, Anders? Vi får bare fiske en time, altså. Så har vi... Her er det faktisk størrelse på. Se det. Fin fisk det der, altså. Hva er gammel her, da? Dytten inn til torvkanten, det funket for meg i stedet, i hvert fall. Får du ta på den? Herlig, sjekk den, da! Fy faen, altså! Det er pen, altså. I dette lille vannet her, det er faen helt sinnssykt. Fy faen, så kult, altså. I helvete, altså. Her er det 2-2, da. Utrolig fin velkomst, altså, på Finnmarkside. Da er det bursdag, da, gå. Ikke gæren gave dette her. Det må være noe med det. Villmarksgudene. Det er ikke... Det her er ikke gæren bursdagsgave, den. Fy faen, ass. Helt sinnssykt. 7 grams lillelauren, kobber. Hvis vi står her i 3-4 timer, så tømmer vi kjernen her. Det kødder jeg ikke med. Ja, nå har vi jo... Kan vi jo frotse til mat i 2 dager. I hvert fall i dag. Det blir fine filéer.